Hei alle sammen, og velkommen til webinar. Mitt navn Markus. Jeg sitter som produktansvarlig for hardware og for netthandel her i AGS. Og i dag, hvis dere med oss for første gangen, så tar vi en kort liten snutt om oss i AGS. Vi ble etablert tilbake i 1983, så vi hadde faktisk vårt 40-årsjubileum nå i fjor. Vi har kontorer i Oslo, Bergen og i Horten i Vestfold vi sitter i dag. Og vi nå over 40 engasjerte hoder som har et bredt spekter av spesialiseringer innenfor IT-hverdagen. Vår ideologi jo å være en one-stop shop for alt av IT-tjenester og drift for våre kunder. Og hele formålet vårt å skape en effektiv, digital og sikker hverdag for dere der ute. Vi Microsoft-partnere, og vi også medlem av Mobit. Og vi har et sveisisk Army Knife-knippe av produsenter og støtteapparat i bakat som hjelper både oss og dere som kunder. I dag så har jeg med meg Anders fra HP. Og jeg tenker at vi skal kaste oss rett ut i første spørsmålet. Fordi at det jo mange produsenter av PC-er der ute, men jeg ønsker at du tar en introduksjon av deg og HP, og hva det som gjør at HP skiller seg ut i dette markedet? Ja, takk skal du ha, Markus, og takk for at jeg får mulighet til å komme hit og fortelle om verdens beste PC-produsent. HP har jo vært i markedet i mange år, startet opp i 1939, så ganske gammelt selskap, og det en del ting vi har med oss fra den starten også, som jeg kommer tilbake til etterpå. Men jeg jobber jo som produktsjef i HP og har vært der siden 2015 og elsker å jobbe med disse fantastiske produktene som kommer ut på løpende bånd. Og nå vi jo i disse tider før, altså første halvår jo type sånn lanseringsår, eller del av året, som det kommer mye produkter, og dette ikke noe unntak. Og nå på G11-maskinene våre så det ganske mye nytt, så det skal vi ta og kikke på. Men det en del ting som gjør oss litt annerledes enn andre PC-produsenter der ute, da. Så det kan jo være greit for den hver å være klar over. Og en av de tingene, og det kanskje det viktigste, det jo dette med sikkerhet. HP har en helt egen løsning på sikkerhet på klientnivå, og det at vi putter sikkerhet inn i hardware. Og det har vi gjort nå siden 2014, så vi feirer faktisk 10-årsjubileum nå med denne løsningen. Og da det snakk om en egen kontroller som vi putter på hovedkortet på alle PC-ene våre. Dette begynte vi med på EliteBook 800 serie G3, for de av dere som har vært med oss lenge. Og da beskytte maskinen mot angrep på firmware eller BIOS-angrep, at man får inn ondsidede virus der sånn. Så der det beskyttet, og denne chipen beskytter mot mye annet også, men den alltid på, den helt uavhengig av operativsystem, og den kryptert, så det helt umulig å hacke den, og sikrer da mange deler av maskinen. Jeg nevnte jo firmware og BIOS, men også kritiske applikasjoner som firewall, antivirusprogramvare og slike ting. Så ganske travel liten krabat der. Og vi hadde jo fra starten vår så begynte vi jo med dette som heter HP SureStart, som vi begynte med i 2014. Og siden den gang så har vi sendt ut 150 millioner PC-er. Og hittil så det 0 rapporterte breaches på angrep på BIOS eller firmware. Så det imponerende statistikk. Så vidt det, HP lik sikkerhet. Også nevne at denne chipen, den kommer i en ny versjon nå sammen med våre G11-maskiner. Det jo den 5. generasjonen av denne Endpoint Security-kontrolleren. Og den fremtidsrettet som alltid, og den gjort motstandsdyktig mot angrep av kvantedatamaskiner. Slik at hvis man blir utsatt for det i fremtiden, og det blir vi, om det om 3 år, 5 år, eller når det skjer, så denne chipen motstandsdyktig mot det, og enda større grad av sikkerhet der ute. En annen sikkerhetsfunksjon vi har, som vi var først ut på markedet med, det var å bygge inn innsynsfilter i panelene våre, så man slipper å ha et sånn eksternt 3M-filter på utsiden av skjermen. Bare å trykke på F2-tasten så skjermer innsyn fra siden hvis man har kritisk innhold på skjermen sånn sett. Nå vi på 5. generasjon, som vi vil tilby for våre EliteBook 800 serie og høyere modeller. Og vesentlig forbedret produkt. En av utfordringene med disse har jo vært at de bruker ganske mye strøm,
og derfor en negativ effekt på batteriet, men det da ytterligere forbedret på denne generasjonen. Så de av dere som ikke har testet dette eller har tidligere generasjoner, så bør dere også kikke nærmere på det. En ting som jeg ønsker å nevne rundt bærbare PC-er jo en viktig del, og det batteriet. Der gjør vi en helt unik løsning. Vi den første og den eneste produsenten som har puttet på batteribuffer, altså en del av batteriet kan ikke lades opp. Dette jo ting vi kjenner igjen fra elbilbransjen i Norge, som godt bevandret der. Og vi legger på 5% buffer, og så bruker vi også kunstig intelligens, eller AI om dere vil, til å styre hvordan du bruker PC-en hvis du hele tiden fulladet, står i docking eller i laderen sånn sett, og bruker egentlig den bærbare som en stasjonær PC, så det jo gunstig for batteriet å være fulladet hele tiden. Så da passer vi på at det ikke blir fulladet, og da setter vi kanskje enda mer enn 5%, dynamisk reduksjon av batterikapasiteten. Og når du går av lading og begynner å bruke på ren batteridrift igjen, så vil du sømløst få tilbakeført opp til maks kapasitet, som da 95% av batteriet, som for øvrig vises som 100%. Så det en viktig del. En annen ting rundt batteriene at vi kjører standard på det vi kaller long life batterier. Det finnes to typer kvaliteter batteri der ute. Og vi kjører da bare long life batterier. De tåler 3 ganger så mange ladesykluser og har da en mye bedre kvalitet etter at PC-en har blitt 3, 4, 5 år, når man kanskje skal bytte det ut. Så det viktig, og derfor gir vi også 3 års garanti på selve batteriet. Og det ikke alle som gjør standard. Det må man gjerne betale ekstra for hos våre kjære konkurrenter. Og som en liten prikk over i-en, så får du jammen 3 år på lader nå. Ja, det hadde vært ikke gærent. Ikke det. Men apropos med dette her med batteri. For at vi ser jo nå et lite skifte med det at folk blir mer og mer miljøbevisste der ute. Både våre egne kunder og organisasjoner kommer til oss og ønsker å ha en mer bestemt miljøprofil. Vi jo selv miljøfyrtårn-sertifisert, men jeg ønsker å spørre deg ut litt om hvordan det egentlig HP stiller seg til dette? Hva det egentlig dere konstruktivt gjør for å være mer miljøbevisst? Ja, det ganske mye. Vi gjør jo mye på overordnet på selskapsnivå og alt dette med våre underleverandører og sånne ting, men jeg som produktsjef synes det mest spennende å se på hva vi gjør konkret på produktene, og det ganske mye. Vi har jo helt bevisst tatt et valg, det ganske mange år siden vi gjorde det, men vi valgte bevisst å kjøre på metaller i chassisene våre. Vi bruker ikke plast eller karbon og den type materialer, men enten aluminium eller magnesium. Og det skyldes tilgangen på allerede resirkulert råmateriale, som da høy grad å få tak i både magnesium, som oppe i 90% av magnesium vi bruker for å lage EliteBook 1000 og Dragonfly-serien vår, så består av høy grad av det. Så det viktig. Andre ting som vi også gjør at vi har begynt å bruke det vi kaller spøkelsesgarn. Det jo garn som driver rundt i havet, som en miljøfare, og de fanger vi opp og bruker de aktivt til å produsere deler av tastaturet til vår nye EliteBook 1000-serie. Vi har også et globalt program som går på å redde plast som ligger på strendene der ute, som på vei ut til havet. Det det vi kaller ocean-bound plastic, og har økt den graden fra 5% til 30% nå, så det går absolutt rette veien. Og så har vi faktisk begynt å bruke resirkulert matolje i plasten som en del av rammen rundt panelet vårt. Så det nytt og spennende fra nå G11 sånn sett. Så en annen ting vi også har mye fokus på, som går på miljø og så videre, det jo hvordan vi designer PC-ene våre i forhold til at de skal være servicevennlige og oppgraderbare. Det helt bevisst valg. Vi ønsker ikke å lage PC-ene for tynne, for da får man ikke plass til sokler, som for eksempel minnemodulene kan sitte på, lagringsenheten, trådløse nettverkskort og så videre. Så det helt bevisst valg av oss, særlig på 800-serien, EliteBook 800. På 14 og 16 tommer så har vi doble med minnespor, så du kan oppgradere minnet hvis du får et annet behov på minnet, eller hvis du så uheldig, heldigvis så skjer ikke det så ofte, men at det blir feil på en minnemodul, så kan du bytte den ut. Hadde det vært loddet minne, som veldig mange gjør,
eller bruker, så må man bytte PC-en. Og det er ikke så bra for miljøet at man egentlig kaster en fungerende PC med en defekt komponent. Da. Så det er helt bevisst fra vår side. Og vi har også en serie under EliteBook 800-serien som heter 600 og 400, og alle de har basert på stokler. Så det er helt bevisst valg fra vår side. Og så gjør vi jammen mye på emballasjen nå, for det er jo det første kanskje dere kundene møter når man får en HP-PC, er jo esken. Og den skal jo være miljøvennlig nå, så alt det vi kjøper inn av råmaterial for å lage esken og beskyttelsen til PC-en inni esken er fra 100% resirkulerte leverandører sånn sett. Så denne posen da, som vi putter denne fine PC-en vår i, har jo tidligere vært plast. Og det har jo vært sånn i bransjen lenge. Nå kommer vi med en pose som er laget av plantestivelse, som er komposterbar. Så noen sier at man kan spise den, jeg vil ikke anbefale det, da skal du være sulten. Men neida, det går absolutt rette veien altså, med det. Så full fart på miljøsiden, og litt avslutningsvis på det, så har vi også vært tidlig ute med å tilby PVC og halogenfrie strømkabler, både fra skjermene våre og fra laderne våre. Nå drar vi det enda et hakk videre, og da tilbyr vi nå selve laderen er også nå PVC og halogenfri. Og dette er viktig for miljøet, men også hvis man skulle være uheldig og bli utsatt for brann, så avgir ikke disse giftige gasser. Så det er absolutt bra. Nei, det er veldig kult å se at dere er så oppegående på dette her med miljø, for at det er et viktig ord her om dagen. Det er det. Men det er et annet buzzord som vi skal snakke litt om, fordi at det er noe vi kan badde på at de aller fleste har hørt opp og i mente de siste 2 årene, og det er nemlig AI. For vi skal snakke litt om denne her generasjonsskiftet som vi nå står oppe i. Men jeg ønsker å spørre deg først og fremst, hva er det egentlig en AI-PC er? Og hvordan er det dere i HP ser dette her skiftet fremover? Nei, det er jo et stort skifte nå, vil jeg si. Og dette er jo snakket opp og ned, og det kommer å fortsette å snakke opp og ned om det. Og det er et tog som går for full fart, som alle blir med på om man vil eller ikke, det føler jeg da. Vi bruker jo underleverandører som lager prosessorene i PC-ene våre. Det er jo da Intel, AMD eller Qualcomm. Alle de har nå i år kommet med en ny viktig generasjon prosessor som har en ekstra type motor innebygd, det vi kaller NPU, som dere ser på sliden her nå. Det står for Neural Processing Unit, og den delen av prosessoren er meget godt egnet til å gjøre AI-oppgaver. Og hva er det? Microsoft Copilot er sikkert mange som har hørt om, og det er jo typisk en løsning, men det er jo andre ting som foregår på PC-en og har gjort det i flere år, som bruker da AI-type oppgaver. Og en av tingene kan være det jeg nevnte rundt batteriet, hvordan vi styrer batteriet, det er kunstig intelligens. Så det vil gå mye lettere rundt nå, man har den nye prosessoren med den NPU-delen, for den gjør den oppgaven mye raskere og med bruk av mindre strøm. For det var jo tidligere CPU og GPU som måtte gjøre det, og da blir de opptatt med å holde på med det, og kan kanskje ikke gjøre alle de andre oppgavene. Så det totale regnskapet der blir vesentlig bedre nå på G11. Vi gjør også andre ting med AI. Det er for eksempel det med å styre kamera, at kamera kan følge deg som prater. Vi kan bruke AI når vi gjør støykansellering i møter, både inngående og utgående. Så det er mye som foregår på det i dag. Så det er en viktig del. Nå er det jo et begrep her som kanskje noen har hørt om, men det kommer å være mye snakk om det, og Microsoft har jo pratet mye om TOPS rundt dette med, i forhold til ytelse. TOPS er jo en forkortelse som står for trillioner operasjoner per sekund, og det beskriver ytelsen til NPU-delen av prosessoren. Så jo høyere tall er, jo bedre er det. Og denne nye Copilot-versjonen som kommer med Windows Copilot, som kommer nå til sommeren, som vil være en helt lokal AI-motor, den vil basere seg på at ytelsen på prosessoren må kunne håndtere 40 TOPS. Så det er et krav fra Microsoft. Og per i dag så er det kun én CPU-produsent som klarer å levere det, og det er Qualcomm. Og da hadde vi en lansering tidligere i uken som dere kommer å høre mer om ikke så lenge, tror jeg. Så det er viktig. Når det gjelder ytelsen på alt av det vi har av nye maskiner på G11 nå, som er basert på Intel eller AMD, så klarer ikke de 40. Men de klarer ca.
10-14 tops, og det ganske mye forskjell til å gjøre disse mindre AI-oppgavene som foregår på PC-en hele tiden. Så effekten umiddelbar, men du kan ikke kjøre lokal Windows Copilot på de prosessorene ennå. Nei. For de som har fulgt med HP en stund, så jo vi veldig vant med dette her at det står Bang & Olufsen-chassiset vårt. Men nå har dere gjort enda et lite stunt. Fordi at nå skal vi dypdykke litt i samarbeidet deres med Poly, og hvordan dere integrerer dette her. Kan vi ta en litt sånn dypere dykk på dette her? Og hva det egentlig dette her vil si for våre kunder? Ja, det ganske mye, det vil si. Det umiddelbare visuelle at Bang & Olufsen og Danmark farvel. Ja. Og så kommer det et ny logo på chassisen vår, hvor det står Poly Studio. Det det visuelle. Bare litt bakgrunn på Poly. Det sikkert mange av dere som har hørt om Plantronics eller headset, og kanskje Polycom møteromsløsninger. De to selskapene slo seg sammen i 2019 og dannet selskapet Poly. Og så kom det et fantastisk selskap og kjøpte det opp i 2021, som heter HP. Ja. Og nå ser vi resultatet av det oppkjøpet. Så det vi på en måte betalte Bang & Olufsen for å hjelpe oss å lage god lyd i små PC-kasser tidligere, den kunnskapen har vi nå in-house. Ja. Og de Poly-folka, for å bruke det uttrykket, de kan lage god lyd i små øreplugger og hodetelefoner, og selvfølgelig PC-kasser også. Så opplevelsen av lydbilder på G11 vesentlig bedre. Og der kommer det også et nytt dashboard, eller en ny software, som vi kaller HP Poly Studio, hvor du kan gjøre innstillinger i forhold til noise cancelling, kameratracking og så videre. Og så kommer jo Microsoft med en ny versjon, eller en ny feature i Windows 11 som vil kunne utnytte de nye prosessorene med NPU, og det kalles Windows Studio Effects. Ja. Og der det ekstremt mye mer effektivt dette med for eksempel background blurring i Teams, som har vært ressurskrevende. Det kommer å foregå vesentlig mer lettbeint og mindre bruk av strøm, ergo mer batteritid. Så det forventer vi ganske mye til. Men det krever de nye prosessorene, som sagt, fra Intel og AMD, med den innebygde NPU-delen, AI-delen. Stemmer. Ja. Så det ganske spennende, sånn sett. En annen ting som utrolig kult, jo når vi snakker om profesjonelle bedriftsheadset, type som Poly eller Plantronics og kanskje fra Jabra, som mange bruker også, så det ofte at man bruker den sammen med en dongle. For da blir lydopplevelsen vesentlig bedre, og da har man full Teams-sertifisering på headsetet. For at den Teams-sertifiseringen, den jo på dongeren, ikke sant? Ja, absolutt. Og så hvis man bruker bare Bluetooth-tilkobling, så har man egentlig ikke en Teams-sertifisering. Så et type Sony eller Bose headset har jo typisk ikke det, men det har jo veldig bra lyd og alt det der, men det ikke alltid det blir like bra, og særlig når man skal switche mellom mobiltelefon og PC, masse utfordringer. Yes. Så de aller fleste liker å bruke dongle, så det vi gjør vi bruker den ekspertisen som Poly nå har, til å putte dongeren, vi gjør ikke det fysisk, vi putter funksjonaliteten og protokollen inn på hovedkortet, og det betyr at vi kan ditch the dongle, altså vi kan droppe dongeren og ha full Teams-sertifisering. Det betyr også frigjøre en USB-port, tommel opp for det, og du slipper å knekke dongeren i porten, du slipper å miste dongeren og alt dette. Så det kjempebra nyheter. Dette gjelder alle HP G11-produkter. Det ikke en funksjon som klar nå, den kommer i løpet av sommeren, det en feature upgrade da, og så vil det gjelde for de nyeste Poly-headsetene. Så hvis dere ikke har valgt HP PC-er ennå, gjør det. Hvis dere ikke har valgt Poly-headset ennå, gjør det. Fin kombo. Ja. Nei, Poly-integrasjonen høres kjempespennende ut, Appa. Jeg gleder meg i hvert fall til å ditche den dongeren. Ja. Men jeg tenkte vi skulle ta en litt sånn nærmere kikk på dette her med selve G11-klientoppgraderingen. Fordi at jeg regner med det ikke bare meg som ønsker å få en litt mer oversikt over denne porteføljen som nå kommer ut av generasjon 11. Har du lyst til å se litt nærmere på det? Ja, jeg kan prøve å belyse noe av det. Det jo for så vidt ikke noen nye modeller, det bare en ny generasjon. Og det ikke bare, det en ganske heftig oppgradering, som dere har skjønt, med de nye prosessorene fra Intel og AMD. Men her ser dere jo da vår Pro-serie, som ProBook 400, som noen av dere kanskje kjenner. Og så har vi 3 forskjellige EliteBooks, 600, 800 og 1000-serie. Og så har vi den helt til høyre, som da Dragonfly, som
den kuleste og spesielle PC-en og en annen farve og skiller seg ut på alle måter. Men det som nytt på G11, foruten innmaten som vi har snakket ganske mye om, CPU-en, så har vi nytt design og chassis på 400, 600 og 1000-serien. Og for blitt mer moderne design, rundere i kantene, og vi har fått på 400 og 600-serien så har vi gått fra 16:9-format på skjerm til 16:10. Vi har oppgradert fra DDR4 til DDR5. Vi har oppgradert fra HD-kamera til full HD-kamera. Ganske mye som standard nå. Og som gjør at PC-en har blitt mer moderne og mye mer attraktiv da, for mange, sånn sett. Vi har økt batterikapasiteten, så det betyr ca. en time lenger batteridrift på alle. Ja. Så det bra. Og vi har økt antall USB-C-porter, det har vært en utfordring på enkelte. Så nå har vi alltid minimum 2, og faktisk på 1000-serien så har vi hele 3 USB-C-porter. Så det går C-veien og mindre A-veien, som jeg pleier å si. Så det jo 800-serien da, som vår mest populære og mest solgte forretnings-PC gjennom tidene. Den har det samme chassis som i fjor. Ja. Og det var et veldig bra chassis. Ja, så men det bare sånn der. Så hvis man liker den, så blir man ikke skuffet. Hvis man venter på noe nytt, så må man vente litt til. Man kan da kjøpe en EliteBook 1000-serie hvis man vil ha et nytt chassis. Det anbefaler jeg absolutt. Men 800-serien og forblir volumproduktet og den PC-en som man har størst valgmuligheter på, og lengst levetid, ikke minst. Ja. Og hvis man i en sånn situasjon hvor man leaser PC-er, som sikkert noen av dere gjør, så vet vi at EliteBook 800-serien alltid har høy restverdi, for det populære maskiner på når man skal kjøpe brukt og videreselge. Så det mye spennende der sånn, så gled dere til G11 kommer til landet. De i produksjon nå, så vi kommer å se de hos distributør. Ja, det allerede noen på lager, men i større grad nærmere sommeren på alle modellene, så ikke vent! Men for de brukerne som litt tyngre, de som sitter som har hovedmaskinen sin som en PC, hva har vi av nytt i ZBook-porteføljene? Ja, ZBook, våre mobile arbeidsstasjoner, de jo, for å si sånn, ikke det billigste og ikke det letteste, men utrolig kraftige. Og her det full oppgradering her også på G11-versjonene. Det som verdt å merke seg, hvis dere ikke har fått med dere det før, at vi kommer inn med alternativer rundt AMD. AMD veldig spennende på prosessorsiden som et alternativ til Intel, fordi AMD lager faktisk prosessorer som får unna ting raskere og med bruk av mindre strøm enn Intel, for å si det litt enkelt. Så Firefly 14 med AMD, eller den Power 16 som dere ser med AMD-prosessor, fantastisk bra ytelse, så hvis dere ikke har vurdert det ennå, så det veldig god anledning til å gjøre det på G11. Absolutt. Det vel alltid gøy å ha med seg det nye som skjer på klientsiden, og hva det har å bidra med. Men det en del produkter som kommer ved siden av, som folk kanskje legger litt i bakgrunnen når de ute og handler til nyansatte, eller når de skal oppgradere selv. Jeg tenker liksom først og fremst på dette her med skjermer og med dockingstasjoner. Og kanskje det kuleste av alt, skjermer med docker integrert. Det gjerne det folk skal ha om dagen. For det jo fortsatt viktig. Det jo fortsatt veldig viktige enheter på pulten din, der du sitter og jobber. Men hva det som nytt på skjerm- og dock-siden da, på denne generasjonsskiftet her? Ja, det ganske mye. Jeg bare nevner først da, det som lurt å tenke på når man skal velge en monitor med docking-funksjonalitet, å vurdere å ha samme produsent i hver ende av USB-C-kabelen. Og det gjelder spesielt HP, fordi vi legger ekstra funksjonalitet inn i hvordan ting styres, og ikke minst hvordan du enkelt kan kjøre oppgraderinger av monitoren og docking-funksjonaliteten. Fordi dette avanserte skjermer. Husk på, nå putter vi docking-stasjonen inn i displayet, og da det selvfølgelig behov for å måtte oppgradere fra tid til annen med firmware og sånne ting. Dere kjenner jo til det her sikkert. Og det må foregå på en smart og remote måte, vil jeg si, uten at man må freefizz ut med en minnepenn og sånt og gjøre det. Så det viktig. Vi har full management på skjermene våre. Vi har
Alt dette i forhold til hvis man skal tanke PC-er, Pixieboot, Wake on LAN, alt dette her viktig. Og så har vi en funksjon som unik for HP, og det single power on. Så hvis du skrur på strømmen på skjermen, så trigger den et signal til PC-en, og den booter PC-en uten at du må skru på strøm på den. Det gjelder kun hvis du har HP-logo hver ende. Ja. Så det kult. Men skjermer da. Der det jo vært, for de av dere som kjøper HP-skjermer, så kjenner dere kanskje til PE og Z-serien, som vi har kjørt på tidligere. Nå det full renaming på gang, så de blir da respektive 3, 5 og 7-serie. Ja. Kanskje lettere å skjønne hvilket som best og dyrest da. 7 best, og her vi allerede i gang med produkter på lager og på veien. Og 7-serien har jo fått utrolig mange spennende modeller, og det kun de 3 øverste skjermene, de 2 24-tommerne og 27-tommerne der, som ikke har docking-funksjonalitet innebygd. Alle de andre har docking-muligheter, og da det som nytt av år, at vi nå har økt ytelsen på USB-C-kabelen fra vanlig USB-C til full Thunderbolt 4. Ja. Og det 4 ganger båndbredden, og det betyr at vi kan faktisk daisy-chaine, koble 2 skjermer sammen, som har 4K-oppløsning uten å kjøre en dockingstasjon. Og det har jo vært umulig tidligere. Så det flere av modellene da, som har utgang for slaveskjerm, som vi kaller enten via DisplayPort eller USB-C med Thunderbolt. Så det utrolig viktig, og da kan man få til mer fleksible oppsett, vil jeg si, i forhold til flere skjermer og høyere oppløsning. Og så har vi en M-serie av disse nye 7-skjermene våre, og M står jo da for conferencing, som vi kaller det. Det står ikke for det, men da får du alt av funksjonalitet. Du får et fantastisk kamera, du får meget god lyd, og selvfølgelig full docking. Og det som nytt nå på den 27-tommeren og 34-tommeren vår, at vi har et helt nytt kamera som vi har utviklet sammen med Poly, som har innebygd HDR selvfølgelig, og AI. Og AI-motoren ligger i hardware, så den kjører for eksempel background blurring og sånne ting, uavhengig av prosessoren. Det AI-motor i kamera. Det rett i kamera? Ja. Så den kommer å dra ting ganske greit rundt, uten å bruke for mye av PC-ressursene. Ja. Så den ser vi frem til å få der ut. Den ikke helt på lager ennå, kommer nå disse dager inn til distributør. Ja. Så det en optimal docking- og conferencing-monitor. Det helt supert. Men da tenker jeg at jeg ønsker å takke deg så hjertelig mye for gjennomgangen vi har hatt i dag, og alle de spennende nyhetene som nå kommer på vårhalvåret her nå. For nå ser jeg det at vi begynner å renne litt ut av tid. Så tusen takk til deg, Andreas. Takk. Og tusen takk til alle der hjemme som har vært med og sett på oss på denne kanskje litt tekniske sesjonen. Men dersom du ønsker å høre mer om HPs nye line-up av PC-er og produkter, så gjerne ta kontakt med meg eller direkte. Eller om du ønsker å vite mer om hvordan denne AI-hverdagen skal påvirke deg, gjerne ta kontakt med meg. Så skal vi gjerne hjelpe deg. Men med det så ønsker jeg alle dere en fin dag videre, og så ses nok vi snart igjen. Ha det! Ha det!